Neste gjeng på scenen da Odd, Tore og Robert. Og det mye mer enn Odd, Tore og Robert. Det Odd, Tore Moen, sang og gitar. Robert Hansen, sang og gitar. Inger Ronny Kvåle på gitar. Bjørn Tore Årøy på tangenter. Ole Magnar Nundal på bass. Og Øyvind Aga på trommer. Vi skal spille to nummer. Det Blind Man Cries av Deep Purple og I Surrender av Sabita. If you're leaving, close the door. I'm not expecting people anymore. Hear me grieving, lying on the floor. Whether I'm drunk or dead, I really ain't too sure. I'm a blind. I'm a blind man, and my room is paved. When a blind man cries, Lord, you know there ain't a sadder tale. Thank you.
Tusen takk. Vi vil følge opp med låta Saibia, som heter I Surrender. Hjertelig tusen takk for oss. Som konferansierer rundt omkring. Nå hadde jeg nettopp hatt en veldig god en.
Jeg ble kalt ut på bakrommet her, der jeg fikk en klem også. En flott jente. Som sier at Årdal har gitt henne veldig mye. Som hun har tatt med seg i sin ledergjerning i storbyen Bergen. Hun jobber i en bedrift som tilhører samme storfamilie som Årdal Boligbyggelag. Det er helt i tråd med Storbergen Boligbyggelags verdigrunnlag å komme her og bli med på dette her og gi oss 25 000 kroner. Gåsehud. Ja, veldig kjekt. Veldig kjekt. Vi må gå videre. Inge Ronny Kvåle skal på banen. Og han har med seg seg selv, Inge Ronny, på gitar. Bjørn Tore Årøy på tangent. Kjell Hestetun på bass. Og Øyvind Aga på trommer. Vi skal spille... Det er mye gjengangere her, er ikke det flott da? Så vet vi hva vi får. Feel og The Way She Moves. Begge er laget av Inge Ronny selv. Glemte å si at min er med oss. Og min legrei på Kongas. You've heard of
Keyboardisten vår har med seg en datamaskin på jobb I dag. Han må finne fram rette lyden. Well.
Vi i ferd med å avslutte. Det bare én melodi igjen. Paul McCartney kunne ikke komme. Og synger Let It Be, så Bent Vadseth må gjøre jobben. Vi vil ha alle artister nå opp på scenen, og så vil vi gjerne ha Hugin sine folk og de vaktene som ikke passer nødutgangene, fram her foran scenekanten, slik som vi avtalte innledningsvis. Mens dere stiller opp, folkens, så skal jeg fortelle lite grann. Vi er mange. Vi er en kraftig organisasjon som skal koordinere pengene vi får inn. Jeg må si at jeg ble så satt ut i stad at jeg er usikker på om jeg nevnte navnet på den flotte jenta jeg møtte. Anne Gine Hestetun. Anne Gine ga meg en sterk opplevelse. Veldig, veldig bra. Vi er så takknemlige. Jeg skal bare si noe mens folk stiller opp, at Norsk Folkehjelp samarbeider med Solidar, den tidligere internasjonale arbeiderhjelpen. Dette er et europeisk nettverk av folkehjelpsorganisasjoner hvor flere medlemsorganisasjoner er til stede og i gang med hjelpearbeid på Haiti nå. Den franske søsterorganisasjonen jobber gjennom lokale partnerskapsorganisasjoner i hovedstaden Port-au-Prince. Spanske søsterorganisasjoner driver koordinert nødhjelpsarbeid i Haitis nest største by, Jacmel. Byen er knallhardt rammet av jordskjelvet og var helt isolert fra omverdenen nesten en uke etter skjelvet. Solidar har nå satt opp et internasjonalt fond, og for å sikre effektiv bruk og best mulig utnyttelse av midlene vi får inn, vil Norsk Folkehjelp kanalisere all støtte gjennom dette fondet. Og Norsk Folkehjelp vet hva de driver med. De har samarbeidet med Solidar siden 1951, altså i 59 år, og dette fungerer. Da Kjell vil si noen ord. Jeg sier mye tusen takk til alle som har kommet her og hørt på oss i kveld. Samtidig sier jeg mange tusen takk til dere som er oss her. Da skal jeg også si takk for meg, og takk for at dere kom. Sitt rolig og hør på Let It Be, og bli gjerne med og syng. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be. Down.